Velkommen. Vi skal i denne filmen få en introduksjon til vektorer. Vi skal se på hva slags størrelse som kan representeres ved hjelp av en vektor. Med en størrelse så mener vi et tall. Og hvis denne størrelsen skal representere noe, så kan det for eksempel være et antall. Det kan være et antall, det kan være en temperatur, det kan være fart, det kan være mange forskjellige ting. Så med størrelse så mener vi egentlig bare et tall. Før vi går og ser på hva vektorer er for noe, så skal vi se på størrelser som ikke er vektorer. Og de størrelsene som ikke er vektorer, de kalles for skalarer. En skalar, den har ingen retning. Vi skal se hva som menes med det om litt. Med ingen retning så menes det en størrelse som bare angir for eksempel et antall. Det kan være en temperatur. Det kan være alder, og så videre. Så hvis vi har en verdi som ikke angir noen spesiell retning, så kalles denne størrelsen for en skalar. Noen ganger så har størrelsene en retning, og da kalles størrelsen for en vektor eller en vektorstørrelse. Så en vektor, den har en verdi eller lengde, og så har den en retning. Og typiske vektorstørrelser, ja, det kan for eksempel være fra fysikken en kraft. En kraft har jo en verdi og en retning. Så hvis vi har en kloss da, som vi skyver på, ja, så skyver vi på den klossen med en kraft, og den krafta virker da i en retning. Andre vektorstørrelser kan jo være fart. Det kan være akselerasjon, og så videre. Det er mange størrelser som er veldig velegnet til å bli uttrykt som en vektor. Så i denne filmen her så skal vi altså se litt nærmere på vektorer. Så en vektor, det er altså en størrelse som har en lengde pluss en retning. Måten vi tegner en vektor på, det er med rett og slett en pil. Så da skal jeg tegne en liten vektor her. Den begynner et sted, og så går den til et annet sted. Så den her kan vi godt kalle V-vektor. Da bruker vi ofte en liten bokstav med en pil over foran, for å fortelle at denne størrelsen her er en vektor. Og den vektoren her, den har en lengde på to ruter i dette rutesystemet her. Og så har den en retning som går fra den prikken her og mot pilspissen. Lengden er 2, og retningen er beskrevet som fra startprikken og bort til pilspissen. Så det er slik man tegner en vektor. Disse kan jo gå alle veier. Jeg kan godt tegne en annen vektor som går slik. Da kan dette være u-vektor. Ja, den har denne lengden her. Jeg vet ikke akkurat hvor langt det er, men det er i hvert fall lengden på den. Og retningen er på skrått oppover. Det som er
spesielt med vektorer, er at plasseringen til vektoren i koordinatsystemet, den har ikke så mye å si. Vi sier ofte at de kan superposisjoneres. Det betyr at hvis jeg tar tak i den vektoren her, så kan jeg da flytte den et annet sted, så lenge lengde og retning er uendret. Så hvis jeg flytter den hit, så er da dette her samme vektor. Så jeg kan fint flytte den bort hit, så lenge retningen og lengden er uforandret. Lengden av en vektor, den skriver vi ofte med absoluttegn. Så hvis jeg ønsker å fortelle noe om lengden til v-vektor, da skriver jeg det på denne måten her. Da skriver jeg navnet på vektoren inne i to slike streker. Det kalles ofte for et absoluttegn. Så lengden av vektor v, den er to enheter. Okay. Så det er måten vi skriver lengden på. Så skal vi se litt etter hvert hvordan vi kan regne ut lengden på ulike vektorer, men hvis vi skal fortelle om lengden, så skriver vi den altså inn i disse to tegnene her. Hvis vi har en vektor som er, kan ta en annen farge her, hvis vi har en vektor som er like lang som en annen vektor, men den peker akkurat i motsatt retning. Så den blå vektoren her, den er parallell med v-vektor, men pila peker i nøyaktig motsatt retning. Da sier vi at dette her er vektor minus v-vektor. Okay? Så den blå vektoren her, det er den vektoren jeg har med et minustegn foran. Så lengden er akkurat like lang, men retningen er motsatt. Så de er helt parallelle, men motsatt rettet. Da sier vi det at dette er minus v-vektor. Ja, dette var en introduksjon til vektorer, så skal vi se litt nærmere på hvordan vi regner med vektorer og andre egenskaper med vektorer litt senere.